Gode landsmøte. Vi alle er enige om at verden trenger mer mat. Og her er matproduksjon i havet og i Norge en del av løsningen. I Senterpartiet sin vedtatte politikk legger vi til grunn at vi skal utnytte landets komparative fortrinn med vår lange kyst, lave temperatur og gode strømforhold i havet for økt grønn matproduksjon. Den blå åkeren i en verden som trenger mer mat og sunn mat som følge av den store befolkningsveksten. Det er dette fortrinnet vi i Senterpartiet bør legge til grunn for vår fremtidige havbrukspolitikk. Her har vi i Senterpartiet faktisk full støtte fra Bellona, som sier at fremtiden ligger i å dyrke havet for å brødfø verden. Og Norge har her et stort ansvar og en stor mulighet. I forslaget til landsmøtet som skal behandles i morgen, fremheves det at Senterpartiet vil ta til ordet for lukket anlegg og anlegg på land. Det er legitimt at vi som parti stiller krav til hva som er akseptabel effekt av en aktivitet. Men vi som parti bør imidlertid ikke stille krav til hvilken teknologi som skal brukes for å oppnå disse kravene eller holde seg innenfor akseptable grenser for påvirkning. Våre mål som parti bør derfor være at det settes målbare kriterier for hva som skal være grunnlaget for veksten i havbruksnæringen. Hovedfokus bør være på å knytte til den vedvarende lave nivået vi har på lakselus og stille krav i forhold til rømming. Det har vært en stor teknologiutvikling i næringen, og den vil fortsette i årene fremover. Lukka anlegg på land eller i sjø er ikke ferdig utviklet teknologi, og investeringene der er betydelige. Lukka teknologi på land eller i sjøen kan trolig brukes til å produsere større smolt før den settes i sjøen i anleggene der. All havproduksjon i Norge kan derimot ikke flyttes på land. Til det er arealbehovet alt for stort, og det vil kreve enormt i forhold til energiforbruk. Vi vil påpeke at de som sier at anlegg på land er løsninger, ikke kan ha oversikt over hvor stor produksjonen faktisk er. Dersom det skulle bli et krav en gang i fremtiden om slike lukket anlegg for næringen, så vil produksjonen bli flyttet ut av landet, nærmere markedene, og vårt komparative fortrinn er borte. Gode landsmøte. Dette er landets tredje største næring, og har et enormt vekstpotensial. Jeg håper vi kan si det samme som Bellona, og mange flere har tatt til ordet til. Fremtiden ligger i havet. Takk for meg. Da har Sandra Borch pådratt seg en replikk fra 255, som jeg ikke har navnet til her, så du kan jo introdusere deg her selv. Gode landsmøte, dirigenter. Det er nok riktig at i dag så kan man ikke skifte ut, skal vi si, vanlige oppdrettsmærer i havet med lukkede anlegg på land eller i sjøen. Men altså, på siste fylkesting så hadde vi en orientering fra Sinkaberg Hansen, og vi har jo også fått en orientering som viser at forskningen er kommet ganske langt. Og da er mitt spørsmål, skal man hindre forskning når man sier at man kan ha lukkede anlegg i sjø inntil en fisk er 3 kilo, det er ikke bare smolt da. Sånn at man kunne egentlig ha det som en sånn vekstpotensiale etter at man er 3 kilo. Ikke riktig at vi går inn for at vi aksepterer forskning. Altså i fylkesprogrammet våre så foreslår vi at vi skal satse på teknologi. Takk. Ja, det var da Jon Tørseth, og så er det sikkert svarereplikk fra Sandra, vil jeg tro. Ja, gode landsmøte. Vi sier jo selvfølgelig ikke nei til forskning. Det er ikke vårt budskap. Men jeg vil også bare poengtere at en laksemær i dag rommer over 20 000 kubikk, mens det største lukka enheten vi kjenner til i dag er på 2 000 kubikk. Det er en enorm utfordring hvis vi skal flytte all produksjon til land. Takk. Det var ingen som oversett den samtalen. Ja, da er det... Det blir sent. Det er jo sånn at vi har tid nå. Det er noen flere på den lista som jeg av noen har lest opp tidligere. Og så er det sånn fordi at dere har vært så flinke, så har vi plass til noen flere. Så jeg skal bare lese opp de øverste navnene.
Så det jo 100% sikkert at, at de på denne ekstra lista får snakk. Men jeg leste opp sånn at dere kan forberede dere. Det da Dagny Sunnanå Hausken, Ida Stuberg, Gunnar Kaus, Olav Grøtting som står øverst her. Så det vil nok mest sannsynlig i hvert fall bli tid til dere. Da går vi videre, og det da Ole Magne Omdal som nummer 143. Neste 136, Siv Brekka.